Da skal jeg prøve å vise litt hvordan jeg gjør det når jeg legger tørrvoks. Jeg har fått meg nye ski, og jeg har fått målt ut festesona. Og det er et veldig godt utgangspunkt når jeg skal legge festevoks. Det som jeg ville anbefale, er at den holder seg mest mulig til ett smøringsmerke, sånn at den ikke gjør det for komplisert å smøre. Her har vi en utrolig god serie, fra kaldt til mildt. Og det første jeg ville gjort når jeg skal smøre med festevoks, det er å se på temperaturen. Er det finkornet snø, så bør den starte med en grunnvoks. Er det nysnø og liten slitasje, så liker jeg å starte med en litt hard og kald voks, gjerne den som heter -10 til 30. Det jeg starter med, det er at jeg pusser festesona med et pussepapir, enten et 100-papir eller 120. Det er for at smurningen skal sitte godt. Og da begynner jeg her fremme på 01, og så pusser jeg opp festesona. Smører aldri bak forkant her. Ikke sånn som det her. Og da må vi legge et lag med grunnvoks først. Setter vi jernet på ca. 130 grader. Så da legger vi på et tynt lag med grunnvoks. Og denne her roder i grunnvoksen, den er såpass hard at om det skulle komme litt nysnø, så har ikke jeg per i dag opplevd at den tar glid. Så det er ingen fare å legge. Smører vi på et jamt lag. Fram der. Og det som jeg bruker å gjøre når jeg skal bruke smørejernet på festesona, det er at jeg starter fra kanten på festesona mot midten. Bakkant på festesona og fram mot midten. For da har jeg kontroll med jernet, sånn at jeg ikke risikerer å komme inn på glisona med smørejernet. Da har du bedre kontroll. Så snur jeg meg, og så tar jeg andre veien. Det kan være lurt å korke ut nå mens det er varmt, sånn at det blir helt jevnt. Er det ikke såpass kaldt at da kan en legge på lag nummer to? Og jeg bruker å smøre igjen på første lag med vanlig voks også. Og da bruker jeg gjerne den roden -10 til -30. Det er en hard voks. Så legger vi den opp etterpå igjen. Og så drar jeg jernet litt over den her. Da er skia klar til å legge på dagens smørning. Og skikkelig kaldføre, så rundt 10 minus er du på den grønne, og så går det da gradvis imot mildere. De mest brukte er noen super og super ekstra. Det er to vokser som er veldig mye brukte rundt fra 3-4 til 8-10 minusgrader. Det har faktisk vært vunnet valget på super ekstra på kuldegrenser på en 17-18 minusgrader. Veldig gode vokser. Jeg legger på super ekstra her nå, bare for å vise. Da bruker jeg på mine ski å legge to hele lag, helt frem. Korker jeg litt ut. Det som også kan være lurt er at står du inne i romtemperatur, sånn som vi gjør her nå, så er smurningen veldig mjuk. Og det vil da gå utover festet, så det som jeg bruker å gjøre er at jeg legger tynt lag ute. Skia er kald, smurningen er kald. Det blir mindre utgnidd, og du får bedre feste. En smørning som kan være lurt å ha med seg til arena hvis den skal gå birken, det er noen gule klistervoksen. Så er det veldig glasert og ekkelt å få feste, så prøv den gule klistervoksen. Og den må en bare trykke forsiktig på, sånn som det her. Og så bare tar en tommen, og så gnir en det ut inn i den smørningen som ligger under. Da har du veldig godt feste når det er glaserte spor. Det var det som jeg hadde om tørrvoks.